and dedication from the Playboy Foundation. Back to the 80s, remix. Jeg husker Michael Jackson gjorde Billy Jean. På 80-tallet kurs på min TV-screen. Og Spielberg CT gjorde The Big. Og blå hubba bubba tøy var så digg. Stilen var usmakelig, verden var gal. Noen sniffa dop som frisøren til Emal. Lille Odal, jeg tror jeg hadde det bra. Spiste Mr. Yankee og digga aha. På 80-tallet kalte man en dude for en keys. Sting var en boss med sin gruppe police. Folk satte stor pris på brusmaskiner. Madonna var på fronten av musikkmagasiner. Jeg satt og stirret på The Cosby Show. Jenter digga Patrick Swayze eller Rob Lowe. Jeg rullet dum på min BMX. Folk de hadde fått turkise kondomer når de hadde sex. Du vet jeg keepet det cool. Tapetserte mine vegger og mitt store idol. På gutterommet back i 1450. Bumper jeg musikken til min homeboy MJ. Starting with the man in the mirror, I'm asking him to change his ways. And no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that change. Rubik's Cube, kjempe yes, Jawbreakers tygges på tube. Hockeyhår, kreppet hår, folk gikk med Ray-Ban. Og vi digger Tom Cruise i taket og Rayman. Ronald Reagan og Gorbachev. Tint of the Cold War, vis litt love. Vi tar det tilbake som de folket som scratcher. UK will fuck up på Margaret Thatcher. Jeg vet du catcher i bedanostalgien. Når du hører disse ringene fra begge av UB. MTV, Amnesty, Gremlins, Fatboys, WDMC. Terminator, Terry, Spinny, Beverly Hills Cop. NRK, de visste han sju og top up. Folk trodde hiphop ikke kom til å vare. I 2009 så vet de svaret. Church! Yeah! R.O.B.I.D.!